Hola amigos, nå er det blitt torsdag. En torsdag uten nettforbindelse. Det er faktisk ingen nettforbindelse i det hele tatt i hele bydelen vår. Her på Pekes Bar har de også hatt problemer, men de har fått nettet tilbake nå, så jeg går ut ifra at de klarer å laste opp denne videoen. Hjemmen ifra har vi i hvert fall ikke sjans. Det bråstoppte en gang i... Etter opplastingsloggen min så ser det vel ut som det kan ha stoppet i firetiden i natt. Optimister, de påstår at nettet skal komme tilbake i løpet av dagen. Klokka 18 har noen sagt. Ja, det er greit å være optimist. Det er ikke noe feil på det, men jeg må jo bare minne på at dette er noe tross alt Spania, så grunnlaget for optimismen, den vet jeg ikke om er helt til stede. Ja, sånn i dag så er det jo åpent på karaoken på Sinatra, så det blir vel en tur der litt senere kanskje. I hvert fall på lørdag. Får vi se. Håper at nettproblemene i hvert fall løser seg ganske fort. Sånn at det går an å oppdatere statusen på Facebook og YouFriend og forskjellige steder. For nå går det rett og slett ikke. Ikke hjemme ifra, nei. Ha en god torsdag.